sammen. Jeg tenkte nå er det på tide å komme med noen sure oppgulp over kaffen igjen. Når det en sjelden gang skjer at den svenske statsministeren kommer ut i media, så blir jeg først sånn, what? Har våre kjære naboland ledere i det hele tatt? Det er det første. Og det andre er jo det at når han da en sjelden gang går ut, så er det ikke for å beklage eller finne en løsning på ting som faktisk vi i Norge også klarer å lese hva som skjer i Sverige. Men da kom han ut og sa det at man skal ikke føle at det er noen krise i Sverige, og slett ikke skal man føle uro. Jaha. Vi som faktisk kan lese hva som skjer i Sverige, vi får det jo via media. Men da tenker jeg, hvis ikke han føler uro over at politifolk er ute og beklager seg, at de får ikke løst vanlige små kriminelle handlinger, de går inn i en skog. Det største politidistriktet i Stockholm hadde i fjor over 38 000 anmeldte lovbrudd. 38 000. Politisjefen i Göteborg, han var ute og sa at han trengte 500 nye politifolk for å få en slags oversikt over kaoset som skjer i Göteborg. Hvor det minner mer om forbudstida som det var i New York og Chicago. Hvor mafian plaffa ned folk på åpen gate. Gjengkriminaliteten i Göteborg er nå tatt ut i det offentlige rom. Hvor man plaffer ned folk på åpen gate. I en kafé, i en restaurant. Men det synes ikke statsministeren er noe å uroe seg for. Det er en svensk journalist som har prøvd å få litt oversikt over kriminelle handlinger som skjer fra måned til måned i Sverige, siden svenske myndigheter ikke går ut med noen statistikk. Hun sa det at i januar i år så var det altså begått 17 drap og 2 drapsforsøk. I januar i år. Til sammenligning så hadde Norge i fjor 22 drap på hele året. Men statsministeren føler fortsatt ikke at det er noe å uroe seg for. En gutt på 8 år ble drept av en håndgranat som ble slengt inn på et soverom. Han var dessverre i familie med en av de her gjengene som nå har et oppgjør. Det er lettere i Sverige å få tak på illegale våpen enn det er for en student å få tak over hodet. Men statsministeren synes fortsatt ikke det er noen krise eller noe å uroe seg for. Så skal man jo ikke heller glemme at 60% av svenske befolkningen har stemt inn dem som sitter i regjeringen. Nå ved sist valg, ved førre valg og alle valg. Og kriminaliteten går bare opp. Fortsatt ingenting man føler at man skal være urolig. Jeg er urolig som bor så nært Sverige. Jeg synes det er trist å se. For der finnes faktisk mange bra folk i det landet som faktisk bryr seg om trygghet. Og trygghet bør jo ikke være noe vi skal kjøpe. Det er synd. Men, som statsministeren i Sverige sier, det er ingenting å uroe seg for. Spuk i det landet. Ha en god torsdag. Ta vare på dere selv. Og dere også i Sverige. Hei.